Veldig mange nordmenn ligger an til å kunne få diabetes. Og det er en potensielt veldig alvorlig sykdom. Gjennom å ta diabetestesten så kan du altså unngå å få en sykdom som er veldig, veldig krevende å leve med, og som potensielt sett kan gi deg veldig alvorlige andre sykdommer. Så når du nå tar diabetestesten, så får du et signal på om du er i faresonen. Da kan du gjøre noe med deg selv. Du kan unngå å få en kronisk sykdom som vil prege deg resten av livet. Så her kan hver enkelt gjøre noe virkelig viktig for sin egen helse.